Hei sann og hopp sann, Mikael her, og ja, velkommen til Challenge Mandag. Og i dag har vi kanskje siste Challenge Mandagen, det spørs litt om hva jeg kommer frem til. Men akkurat i dag så har vi en Challenge Mandag med Vektor og Select Fire. Egentlig skulle det være hybrid tight, men SMGs har ikke hybrid, så jeg tok en Target Finder, så ja. Vi får se hvordan det går. Resten sto ikke, bare kill scorestreaksen, som var UV, Guardian og Hellstorm. Og så skal vi se, ja, det begynner vi å bare med en team deathmatch. Det stod ikke noe hvordan sånn greier det skulle være, så ja. Skal vi mute dem der med en gang, så vi slipper å høre, sitte og høre på dem. Men, ja. Sånn er det. Nå har jeg akkurat kommet hjem fra trening, det her er en søndag, så skal jeg vel laste opp den her, og så skal jeg og laste opp den. Nei, jeg skal rendre, og så skal jeg laste den opp, og så skal den bli opplastet til dere. Skal jeg bare skru ned lyden litt rundt på den her, sånn. Men da skal vi se ut som vi skal spille på Hijacked. Det er en ganske decent map med en vektor på. Og ja. Men om vi har en døden i parten, lever vel. Ja. Så her skulle man få starta skjermen. Hva da? Sånn her skjer stadig vekk til meg. Det skjer stadig vekk. Det skjer hele tiden. Til meg. Jeg kutter, jeg kommer tilbake når jeg har fått en match. Ok, vi er tilbake. Vi har Vektor her, og vi er sånn halvveis ut i matchen, cirka, så ja. Der er han død. Der lider jeg bort på å campe. Faen, døde ikke den. Faen, hvor mye han skulle tål. Og spawnet ingen her. Det var et fett rart sikte, aldri spilt meg før. Og det her blir spennende å se om jeg får til noe mer kills med det. Skal vi se, kaster vi en flash, så vi faen, det var rart sikte. Det var litt bra også, egentlig, men det var litt ekkert. Veldig uvant. Kom igjen. Nei! Jeg fikk en UV, da. Sånn skjer når jeg kunne se, jeg blir veldig still. Å faen, det var en sniper. Kommer på meg. Der, vet du. Der. Skal vi se, da kjenner jeg vel inne her. Der ja, da var du ferdig med. Nei, vi skal spille match, det ble 21. Men jeg jumpet til jeg har fått en ny match. Sånn, da er vi tilbake, og vi har spillet på raid. Og vi skal, oi, shit, det glemte jeg egentlig forrige match, at jeg skulle bruke burst, beklager jeg, men dere får en match til her nå, så det er jo veldig bra at jeg husker at jeg skulle sette på burst, nå i hvert fall, men sorry at jeg ikke gjorde det i sted, I'm so sorry, det sto jo på challengen at jeg skulle gjøre det også, sorry, fy faen, det var noe annet, ja. Det er en vanlig vektor. Det var noe helt annet. Den skjøt rett. Å fy faen. Sorry for banning, men det var noe jækkelig ekkelt. Å herregud. Oh my god. Hvorfor gjorde jeg en challenge her? Den her er jo umulig, jo. Den blir jo speedende som bare det. Skal vi se. Der var han, det. Den skyter, ser ut som den, nei, det føles ut som den skyter så lite skula. Forhold til en annen burst, liksom, våpen.
herregud. Åh, hvorfor gjorde jeg det der da? Sorry at det ble veldig stille. Det blir sånn hvis jeg konser litt, tror jeg. Men... Hæ, den skyter jo så vidt kula, jo. To kula. To kula skyter den. To fucking kula. Skyter noen ganger, og det er en vektor trenger sånn... Hva skal man si? Sånn... 10 kula, kanskje? 20 kula? Oh my god! Dette skal bli jævlig vanskelig å få positivt på, hvertfall. Det føler jeg meg bare på meg. Nå må jeg spille veldig defensivt. Hæ? Det der? Det der, hvis noen kan forklare meg hvorfor absolutt duden der skal ligge der, da blir jeg kjempefornøyd egentlig. Hvis noen klarer å si meg en grunn til hvorfor han skal ligge der. Hæ? Fy faen. Gå opp her. Teammate, din jævla nud. Så tar ikke lammene jeg. Skjønner du der. Der, ja. På long range er den bra, men short range, da døde den veldig bra. Nei, veldig dårlig med det, sorry. Veldig bra på short range. Åh, nei. Dette er jo stikk umulig. Du som sa i challengen her, du skal faen meg prøve den selv, altså. Åh. Prøv din challenge nå, for min skyld, ass. Oh my god, jeg ble jo sliten i fingeren av å skyte én død, vet du. Sorry for spamming av trigger, men ass, det... Må jeg nesten over en time mitt. Kjem sikkert en bakta til mitt. Har jeg ikke hatt select fire på, så har jeg sikkert beast dem. Men det er jo kanskje det challenge man går ut på, at det skal være en liten challenge, ikke bare helt beasting, liksom. Så, ja. Vi gikk nesten i pluss, da. Nesten i pluss med en fuckings vektor med select fire. Og, ja. Takk for challengen. Det var en challenge. Det var en skikkelig challenge. Nå vet jeg ikke helt hvordan det blir med videre challenge mandag. Men gå inn på Facebooken min og svar på spørsmålene. Det skal være 5 spørsmål der. Det mangler et spørsmål om jeg skal fortsette med zonedag, men ja, jeg tror jeg fortsetter med en lær uten å spørre dere. Åh, hysj, ok. Men ja, jeg håper dere stikker inn på Facebooken og ser på de spørsmålene. Det setter jeg stor pris på. For det er litt sånn avhengig av fortsettelse. Men ja, da snakkes jeg neste video. Mykka, eller skal jeg sa. Over ut.